Hei alle sammen. Salam, marhaba, velkommen til lansering av DAR tidsskrift, Norges første tidsskrift på arabisk. DAR inkluderende tidsskrift. Det også prøver å integrere nordmenn med oss arabisktalende, så det tospråklig. Det kan leses fra venstre til høyre på norsk, og fra høyre til venstre på vakkert arabisk språk. Norsk språk også vakkert. Jeg heter Osama Shasheen, og jeg kommer til Norge for 5 år siden som flyktning. Og jeg opprinnelig fra Palestina, bodde og oppvokst i Damaskus. I dag tenkte jeg så mye på hvilket språk skal jeg snakke. Intervjuene foregår på norsk og engelsk, og det litt urettferdig for arabisktalende. Så bestemte jeg meg for 10 minutter siden å snakke norsk og tolke meg selv på arabisk etter det. Så håper at jeg lykkes, og jeg vet ikke hvordan krysser fingre, men dere forstår hva jeg mener. مساء الخير، أهلا وسهلا فيكم في حفل إصدار مجلة دار، أول مجلة للناطقين بالعربية في النرويج. دار هي مجلة ثنائية اللغة، تقرأ من اليمين لليسار بالعربي ومن اليسار لليمين باللغة النرويجية. حكيت إنه فكرنا كثير قبل الجلسة بأي لغة اللي ممكن نستخدمها اليوم. فكرت إنه ممكن أحكي كل شيء بالعربي بعد ما أحكي بالنرويجي، لأنه من غير المنصف إنه يكون كل المقابلات باللغات النرويجية والإنجليزية فقط. أنا أسامة شاهين، قدمت للنرويج كلاجئ من 5 سنوات، فلسطيني الجنسية، ترعرعت في سوريا في دمشق. Først skal jeg si litt om DAR, hvordan har vi startet, og så hvem det som var med å utvikle ideen. Kan du starte presentasjonen? Ja. I oktober 2019 satt jeg med min venn Imad El-Wahibi i Vogal Café her i Bergen. Jeg fortalte han om mitt ønske om å ha noe trykket på arabisk. Tidsskrift, avis, jeg visste ikke på den tid. Noe som forteller arabisktalende om hva skjer rundt i samfunnet. Og holde dem oppdatert om det som skjer politisk og samfunnsdebatt. Jeg snakket så mye, men min venn sa til meg, vent litt, det må hete DAR. Og DAR på arabisk betyr hjem. Han sa til meg at det et ord som gir trygghet for arabisktalende, og så det lett å huske for nordmenn. Det inneholder ikke vanskelige arabiske bokstaver som a og kha og ha og ha. Og han prøvde å forklare til meg hva betyr logo. Jeg forstår ikke på den tid, det litt vanskelig. Så dagen etter, han sendte til meg mail med logo som 2 identiteter som reflekterer hverandre. DAR på arabisk og DAR på norsk. Imad har master i matematikk og bor i Bergen, og vi kom sammen til Norge for 5 år siden. Og han går også i Art Academy nå i Bergen. من بأكتوبر 2019 تشرين الأول كنت مع صديقي عماد الوهيبي وشرحت له عن فكرة الحاجة لتواجد شيء مطبوع باللغة العربية يتحدث عن القضايا اللي عم بتصير بالمجتمع حولنا باللغة العربية بسبب صعوبة إتقان اللغة من البعض. صديقي عماد الوهيبي اقترح فكرة الاسم، هي دار، كلمة بتعطي اطمئنان للقارئين بالعربية وكذلك بتمنح سهلة الحفظ من قبل النرويجيين. عماد صمم اللوجو وبدأنا فيما بعد. عماد هو درس ماجستير في الرياضيات، قدمنا سوا إلى النرويج من 5 سنوات وهو طالب في أكاديمية الفن في Bergen. I mars 2020 kom koronapandemi, det var et stort behov for informasjon på arabisk. Vi var ikke klar å begynne på den tid, men uansett startet vi med et enkelt Facebook-side. Det bare for å holde folk oppdatert om hva skjer, og oversette informasjon fra norsk til arabisk. Etter det snakket jeg med min venn i Bodø. Jeg fortalte han om ideen i DAR, og at det stort behov for informasjon, og det litt vanskelig å oversette alt. Han sa at han har lyst til å bli med,
og Mohammed siden det, han har master i fysikk, men vi har ikke med fysikk å gjøre i dag. Så han ansvarlig for oversettelse, og han som oversett de fleste av artiklene som finnes på vår nettside, også i utgivelsene. Mohammed også kom med oss, jeg og Imad, for 5 år siden. Og han flyttet til Bergen også etter det. مهند عبد الله صار بعدين معنا بالفريق هو المسؤول عن الترجمة. مهند يحمل ماجستير في الفيزياء. هو المسؤول عن ترجمة أغلب المقالات اللي موجودة سواء بالموقع أو في المجلة. متواجد حاليا في برغن يدرس ماجستير في البيداغوجي. مصطفى سيد حسين han sendt melding til der, og han sa at jeg har lyst til å hjelpe dere med en nettside. Og jeg liker ideen veldig godt, og jeg har lyst til å hjelpe dere. Han utviklet nettsida hvor vi har blitt litt mer profesjonelt på en måte, ikke bare på Facebook. Han bodde på den tid i Tromsø. Han ferdig med master i digital antropologi. Veldig vanskelig. Digital antropologi. Og han flyttet til Oslo. Så hvis du har lyst til å flytte fra Nord-Norge kanskje til annen by, så bare ta kontakt med der. مصطفى السيد حسين هو اللي أنشأ الموقع الإلكتروني لنا لحفظ ذاكرة الدار بطريقة أفضل من الفيسبوك. يقيم كان في ترومسا في ذلك الوقت، انتقل لأوسلو بعدين بسبب العمل. هو درس ماستر في الديجيتال أنثروبولوجي. Også etter det, om ikke så lenge, kontaktet meg Sally Mulla og hennes søster Reni Mulla fra Oslo. De sa at dere har alt forskjellig på Facebook og nettsida. Dere må utvikle dere på Instagram. Så vi har startet en Instagram-konto hvor vi har bedre kontakt egentlig med unge generasjoner. Vi har lykket veldig mye på det, takket være Sally og Renim. De går på videregående skole i Oslo, de opprinnelig fra Damaskus. Sally ورنيم ملا اقترحوا إنشاء صفحة على الإنستغرام تساعدنا بالوصول للقراء الصغار في السن بسبب إنه نحن مملين شوي على الفيسبوك والموقع الإلكتروني. وبالفعل من هذاك الوقت نجحنا بشكل كبير بالوصول للأجيال i løpet av koronapandemi. Artikkelen ble publisert i Aftenposten. Etter det tenkte jeg og team i dag at kanskje vi kan lage hele utgivelse som snakker akkurat om det. Som snakker om hvordan det å være i karantene og eksil samtidig. Utgivelsen ble gitt ut 3. desember 2020, og egentlig 3. desember det dato for første trykket avis i den arabiske verden. Al-Waqaa al-Masriya i Egypt, trykket i 3. desember 1825, 195 år siden. Så vi tenkte å ha samme dato også for første arabisk tidsskrift i Norge. Det var masse gode skribenter som har bidratt med, noen som ble født i Norge, noen som kom nylig til Norge. Amina Selmovic, El-Manzouni, Brahim El-Bayyad, Zainab Ali, Ra'et Shakshak fra Gaza, som bor i Gaza, Anders Lundesgaard, Sølfrid Reknes, Elisabeth Hernes, Sumaya Aden, Manfred Nittingnes, Anonymt, jeg, Linda Noor og Alex Benjamin. Også det var 2 artikler skrevet av A.L. Manzouni som veiet livet til talent Yahya Hassan, som forlot oss i 29. april 2020. في العام الماضي بدأنا بالعدد الأول المطبوع اللي كان تحت عنوان حجر صحي في المنفى، وذلك بسبب مواجهتنا لمشاكل مختلفة عن النرويجيين أو اللي صار لهم زمان هون في البلد، خصوصاً اللي اجوا حديثاً واجهوا مشاكل من نوع مختلف. كان في كمان توجيه سياسي لاستغلال موضوع الكورونا من ناحية سياسية. لذلك فكرنا بتصميم عدد كامل يتمحور ويحكي عن هاي القصة اللي هي حجر صحي في المنفى. وهدول الكتاب اللي ساهموا بالعدد اللي ذكرنا أسمائهم. كذلك كان في ملحق يتحدث عن الشاعر الفلسطيني الدنماركي الراحل يحيى حسن. Vi fikk veldig gode tilbakemeldinger til det, fra både norske og arabiske leserne, eller arabiske talende. Jeg liker å si arabiske talende fordi det ekskluderende å si bare arabere. Også det viktigste at vi fikk støtte fra Fritt Ord og Kulturrådet. Det betyr at vi har mer stabil plan, det betyr at der kan overleve mer. Og så begynte vi å tenke hva viktigste. Jeg husker at jeg hadde samtaler med Rania Brod. Og så jeg spurte henne hva viktigst å snakke om. Hun sa det rasisme. Og så hun fortsatte at det 10 år siden Utøya
det som har skjedd i Utøya. Det 20 år siden drapet på Benjamin Hermansen. Det daglige hendelser som gjør det litt vanskelig for oss å føle tilhørighet til verden og space rundt oss. Derfor begynte vi med å jobbe med neste utgivelse som handler akkurat om rasisme. Som dere ser også veldig gode skribenter som har bidratt med det samme som første utgivelse, noe som har vært i Norge 4-5 generasjoner, som noe som kom veldig, veldig nylig til Norge. Ruth Lopez, Karl Elder Evang, Asham Alwani, som sitter her, Rania Brod, Osna Mellem, Karima Heinsen, Eva Ramos, Andrea Manis, Rania Jaranahi, Runa Kongsvik, jeg. Randi Gresgård, Nassim Obeid, Johanna Zarzar, Katrina Nødvendt, Sindra Bankstad, Suhal Haj Eid og Zena Bali. بعدين بدأنا بالعمل بالعدد الثاني واللي تمحور حول العنصرية. السبب هو أنه 10 سنين على مجزرة أوتويا المروعة اللي حصلت عام 2011 هو 20 سنة على مقتل الشاب بنجامين هيرمانسن اللي قتل من 20 سنة. كذلك هي أحداث يومية بتمنعنا من التواصل مع المكان بالشكل المطلوب. تحدثنا عن العنصرية بأشكال المختلفة. Vi snakket ikke bare om rasisme i Norge, vi snakket om rasisme i arabiske verden i Europa. Det var også magasinsupplement som snakket om latinoamerikanere i Norge. Hvem vi? Hvor kommer de fra? Hvordan har de lykket med integrering? Hvordan har de ikke lykket med integrering? الملحق تحدث عن اللاتينيين في النرويج، من هم، من أي بلاد، وكيف نجحوا أو فشلوا في الاندماج في حياتهم اليومية في النرويج. I dag har vi lansering, og det takket være som litteraturhuset, som hjelper oss veldig mye siden desember. Det har blitt som der, hjem for der. Og også samarbeidspartner Texel Mening, som hjelper oss med å spre oss rundt landet, ikke bare i Bergen, men der nå finnes det masse forskjellige biblioteker her i Norge. Nå skal vi gå til vår første gjest i dag, og det Kemzi Gunaratnam. Vi har 4 gjester i dag. Kemzi, vi har Lina Khatib, Rana Isa og Wafa Mustafa som skal være med oss fra Berlin. Og så kom i dag Yasser Kamal som representerer Citizen Academy. Det et konsept som vi har lyst til å høre litt mer fra Masahat, organisasjon i Oslo, som blir representert i dag av Lina og Rana Isa. Kemzi, hun sitter nå i Oslo. Det her, Kemzi. Kemzi en norsk politiker fra Arbeiderpartiet. Hun varaordfører i Oslo siden 2015. Hun kom til Norge i 1991 som 3 års gammel flyktning, tamilsk fra Sri Lanka. Jeg fikk å vite at tamilsk den største minoritet i Sri Lanka, med 18%. Det informasjon som jeg fikk å vite fra hennes bok, Din kamp min kamp, som hun skrevet til om ikke så lenge. Det var i forrige måned. Det ble lansert i forrige måned. Og det et brev eller dialog med Utøya-terroristen Andres Breivik. Kemzi en som har overlevd Utøya for 10 år siden. كمزي جوناتنام هي سياسية نرويجية من حزب العمال. هي نائب رئيس مجلس البلدية منذ عام 2015. هي من مواليد 1988 وإجت على النرويج كلاجئة من سريلانكا عام 1991. نجت كمزي من مجزرة أوتويا المروعة قبل 10 سنوات وكتبت عن هذا الشيء كتاب سمته دين كامب مين كامب، هي اللي هي معركتك هي معركتي. والكتاب هو رسالة للإرهابي أندرس بريفيك اللي حاول قتله في مجزرة أوتويا وقتله مع العديد من الآخرين من حزب العمال. Kemzi Gunaratnam, the floor is yours. Varsågod. Tusen takk. Assalamu alaikum. Kjære alle sammen. Jeg vil først gratulere alle arabisktalende i Norge med denne andre utgaven av tidsskriftet der. Som nordmann født i utlandet,
vet jeg at man som flerkulturell ikke bare må tilegne seg språket og kulturen i Norge, man bør også ta vare på båndene til den språkkulturen man kommer fra. Språk en sterk kulturell markør. Dere som arabisktalende tilhører en rik kultur med århundrelange røtter. Det en arv som viktig å ta med seg og dele med deres barn og etterkommere. Mitt morsmål tamilsk. Det snakkes av nesten 100 millioner mennesker over hele verden. Jeg synes derfor alltid det morsomt når folk i Norge omtaler meg som minoritetsspråklig. Det tror jeg dere også syns. Summen av kulturene utgjør flerkulturen i Norge, og det skal vi være stolte av. Det gjør Norge sterkere, rikere og jeg vil si bedre. Og dere, Norge et fantastisk land å bo i. Men dessverre det mange med minoritetsbakgrunn som opplever rasisme. Året 2021 et år der vi minnes hvor grusom rasismen kan være. I år det 20 år siden det brutale drapet på Benjamin Hermansen. Det 10 år siden 22. juli. 1 år siden George Floyd ble brutalt drept av politiet. For det nemlig sånn, i ytterste konsekvens rasismen dødelig. I hverdagen tar det en form av hets og trusler. Jeg redd mange av dere har opplevd hverdagsrasismen og bøyd hodet for å tåle alt folk kan få seg til å si om andre. Internett blitt et arena der rasister deler sitt tankegods, der de angriper individer med hat. For det lett å være rebell bak PC-en sin. Siden 2015 har antallet anmeldelser av hatkriminalitet økt med over 100%. Det kan tyde på at rasisme I ferd med å bli et enda større problem. Eller det kan være at flere vet at rasisme straffbart, og derfor velger å gå til politiet. Økningen med på å skape debatt og bevissthet rundt problemstillingen, og det viktig. Hvis vi skal kunne bekjempe rasisme, så må vi snakke om problemet, og vi må sørge for at politiet vet om og etterforsker saker om rasisme. Rasismen finner sted I arbeidslivet, kulturlivet, utelivet, familielivet. Det skjer overalt. Og fortsatt må jeg og mange andre møte opp I debatter og forklare at rasisme finnes I Norge. Det på tide at fokuset ligger på hvordan vi løser dette. Når jeg mottar meldinger og kommentarer som rasistiske og hetsende, men ikke truer med vold, så forsøker jeg å svare saklig. Jeg håper at det kan ha en virkning, at det gir dem rom for å tenke seg om. Det hender også at jeg deler deres melding og mitt svar på andre sosiale plattformer. Offentligheten bør vite hva enkelte folk I dette landet får seg til å si om og til noen de aldri har møtt. Internett offentlig. Vi må stå for det de sier, og jeg vil at andre skal se mine svar. Det ikke ved å bøye hodet vi beskytter oss. Det ved å rette opp nakken, være stolte og svare saklig at vi ikke finner mennesker som ligner på hverandre. Mangfold når vi ulike, det skal vi dyrke. Gratulerer med det nye tidsskriftet. Jeg så utrolig stolt av dere. Shukran. Og kanskje det å høre litt mer om din erfaring også som flyktning, som deltar I det politiske liv. Det en artikkel I DAR, og så det en utgivelse som skrevet av Asham Alwani. Det ble inspirert av The Meeting of the Minds, og det en serie som ble kjørt av Dorian Grave, Michael Obara fra Nigeria, hvor han prøver å snakke litt om rasisme her I Bergen eller I Norge, og treffe forskjellige mennesker også som bor her I Bergen. Asham prøver å se eller finne ut hva grunner til at flyktninger ikke deltar I det politiske liv her I Norge. Artikkelen ble skrevet på engelsk. Det den eneste kanskje, som på engelsk.
Nå ønsker vi velkommen til Masahat, som ble representert av Lina Khatib og Rana Isa, også Yasser Kamal, som representerer The Citizen Academy. Masahat en forening som etablert i 2015 med formål om å formidle høy kvalitets kultur, kunst, historie og kunnskap fra Midtøsten og Nord-Afrika, med spesielt fokus på den arabiske verden. Lina Khatib styreleder i Masahat og daglig leder i Palestina-komité i Norge. Og Rana Isa styremedlem også i Masahat, også assistant professor i American University of Beirut, også stipendiat i Universitet i Oslo. Yasser kom til Norge for 9 år siden, og han 33 år gammel, fra Sudan, studerte fransk litteratur der i Sudan, og studerte som sosionom her i Trondheim, og jobber i Bergen som utekontakt. Før vi begynner, det egentlig samtale vi skal snakke litt om integrering. Så før vi begynner, jeg skal lese litt fra en tekst som ble skrevet av Johanna Zarzar. Johanna palestinsk-syrisk journalist som bor i Trondheim. Han just-kommentator der. Han skrevet om hans erfaring eller opplevelse med integrering i Norge. Artikkelen heter «Integrering med smak av pølse». Skriver Johannes. Måten en flyktning blir bosatt i en kommune på vanskelig å vite. Hvis man heldig, blir man bosatt i en stor kommune. Denne prosessen tar lang tid, mens flyktning venter på en asylmottak. Deretter begynner den heldige flyktning en ny fase i livet sitt, hvor hovedoppgave hvordan å bli en hyggelig og integrert norsk statsborger på kortest mulig tid. I norsk undervisning konkurrerer flyktninger om å huske betydning av ordene, og hvordan man uttaler og skriver dem. De fleste av oss har problemer med å strekke og rotere leppene for å uttale de 3 vokalene riktig. A, Ø, Ø. Jeg vet ikke hvis jeg uttaler det riktig. De fleste av oss husker den store forskjellen mellom du og du, og vi understreker den verbale forskjellen mellom dem, slik at vi ikke møter en pinlig situasjon som tar oss ut av den vakre integreringskjolen som vi prøver å kle oss i. Han fortsetter på den andre siden. På jakten etter jobb kom jeg til direktøren for Trondheim bibliotek, som vanlig leverte jeg CV-en og søknaden, og ventet lenge på svar. Omtrent en måned senere ringte direktøren meg og sa jeg sluttet å ta imot nye trener på grunn av de mange feilene de forårsaket på jobben. Men jeg nysgjerrig og blir kjent med deg etter det du skrev i CV-en din. Du kan komme med din Nav-veileder så snart som mulig. Og dette var som skjedde. Etter å ha godkjent søknaden min og signerte de nødvendige papirene for 3 måneders opplæringsperiode, spurte biblioteksjefen meg og sa kan du huske det norske alfabetet uten feil? Begrunnelse for spørsmålet var at bibliotekets arbeidssystem hovedsakelig basert på den alfabetiske sekvensen. I det øyeblikket, og som et resultat av nervøsiteten min, glemte jeg både det norske og arabiske alfabetet. Jeg løste denne situasjonen med et stivt smil. Uke 2 av opplæring, etter at jeg var ferdig med oppgaven med å returnere bokene i hellene i henhold til riktig alfabetisk rekkefølge, inviterte direktøren min til en kaffe på kontoret sitt. Beklager det for siste avsnitt. Her skjedde et virkelig integreringsmirakel. Han spurte meg om jeg var interessert i kino, og navnene på favorittregissørene og skuespillerne mine. Ingen av oss kunne tro hvordan vi førte dialogen over til kunst, litteratur, musikk og teater. Vi følte at vi hadde kjent hverandre veldig lenge. Vi diskuterte den ungarske regissøren Bellatar og hans film Satans Tango. Jeg vet ikke hvordan jeg virkelig skal takke denne ungarske regissøren. Takket være han fikk jeg en norsk venn i en rekordtid. Og etter mindre enn en uke var jeg hjemme hos sjefen min på jobb. Dette skjer ikke engang med nordmennene. Hvis sjefen deres inviterer dem hjem etter mindre enn en uke på jobb, en norsk middag, fransk vin, en ungarsk film med engelsk oversettelse. Og en dialog der jeg brukte alle mine norske, engelske og til og med tegnspråklige evner. Men min nye venn forstår meg fullstendig takket være den magiske verdenen av kultur. Ikke det slik integrering
Det var så vanskelig å oversette teksten. Han skrev det på arabisk. Jeg var ansvarig for å oversette teksten. Det tok lang tid. Jeg også fikk litt hjelp av kjæresten min. Han bor i Trondheim, Johanna. Teksten veldig, veldig fint og morsomt. Jeg anbefaler alle til å lese det. Og så nå skal vi snakke om integrering og høre litt om Masahat og The Citizen Academy. Vær så god. Tusen takk, kan dere høre meg? Tusen takk, Osama. Gratulerer. Du kan også, ja. Ok. Kontrollere. Gratulerer først med utgaven. Jeg så begeistret for den. Kan ikke vente til å lese alle de fine artikler. Jeg heter Rana Isa, og så har jeg bodd i Oslo i 11 år. Jeg kommer fra Libanon, og så var jeg med å danne det som var før Masahat, som heter Space. Bilaks. Spaces. Space, ja. We did. Vi var Space, vi ble til Masahat. Ja. Så, ja. Vi startet Space i 2015 som en revolusjonær måte til å respondere på det som skjedde i Syria. Jeg skal bare se, så det som skjedde i Syria, jeg var her, jeg studerte for doktorgraden min, og traff Morhaf, så jeg skal vise dere. Her er Morhaf. Og Zena, og vi startet noe som heter Masahat, og så utvidet de etterpå, og her vi Lina og Nadim Khouri som sammen også. Vi sånn executive board, vi jobber på alle de flotte ting Masahat har gjort. Vi var interessert når vi startet den med 2 problemstillinger. Den ene var at vi måtte forstå hvorfor vi hvordan skal vi forholde oss til det norske samfunnet mens vår hjemland rast sammen og ble totalt ødelagt. Samtidig som hva det som blir sagt om Syria i norsk media og offentlig rom, i politikk, i politisk rom, på TV, i nyheter, i akademia, andre steder. Så da bestemte vi og vi var veldig frustrert med det bildet det var en ganske dyster bilde hvor de begynte å snakke om borgerkrig når det var en parti som skjøt på befolkningen. Det var så tidlig, og det mente vi at vi må være på offentlig rom og snakke tilbake. Det går ikke an å la bare nordmenn som vet ikke hvor vi kommer fra, snakke om det landet vi kommer fra, med så lite kunnskap. Så vi bestemte å gjøre det gjennom kultur, akkurat som der har gjort. Fordi kultur skaper stolthet i den historie som vi har forlatt, som har blitt nå historie siden nå har vi kommet til Norge og blitt innvandrere og new citizens. Og startet vi en utgave som heter Question of Syria. Skal vi se, her styret vårt. Det Andreas Delseth som jeg skal ikke fortelle det, dere kan gå og se hvem de men de der. Det viktigere å fortelle hva vi har gjort sammen, synes jeg, fordi det der vi fikk gjennomslag. Vi startet med noe som heter Question of Syria. Det en konferanse, 4 dagers kultur, politisk og advocacy-konferanse, som vi startet med i 2000. Sånn dannet vi Space. Og begynte å invitere både nordmenn og arabiske syrere da, fra overalt, til å komme til Norge, til Oslo, og snakke om Syria på forskjellige vis. Så det vi prøvde å gjøre, akkurat også det der prøver å gjøre, og det å lage en kulturell oversettelse, hvor vi kan ha en dialog med nordmenn, men også med syrere som kommer som gjester til oss, så kan vi utvide måten vi knytter bånd på, og hva betyr samfunnet. Det endrer vi også måten å tenke samfunn, så det det samfunnet vi bor i, og har jo leilighet og adresse og folkeregistre og alt. Og så har de mennesker som overalt i Europa og i verden, som også en del av oss.
Og sammen skal vi begynne å tenke nye politiske og kulturelle tanker og fortelle historier som de landene vi kommer fra, men også hvordan vi trives i de landene som vi har endt opp i. Jeg skal ikke snakke veldig mye, men det eneste som det prinsipielle pillars for oss har vært at vi finnes i offentlig rom, utvider det demokratiske rommet. Her det space of that question of Syria. Og nå har vi blitt det Masahat. Men noen av de tingene vi har gjort at vi gikk og okkupert rom. Altså space betyr jo rom. Og Masahat også betyr rom. Men Masahat endret navn fordi etter mange år, etter 5 år i Norge, så begynte vi å bli kjent med nye arabere som kom fra Egypt og Yemen og Libya og andre steder. Så de kom til våre arrangementer, og så fant vi ut mens vi snakket med alle de mennesker at vi har så mye til felles som vi aldri tenkte på før. Og det rommet at vi kan snakke arabisk sammen, som vi skal også gjøre gjennom der, har lært oss så mye om de landene vi har kommet fra. Og det en erfaring og et kunnskap som vi kan også dele videre utenfor Norges grenser, ikke sant? Så det å ha sånne arenaer hvor man kan utveksle både kunnskap og kultur og demand representation ved å være der til stede selv, ikke bare la det sånn gå fritt at kanskje det skjer. Vi skal gjøre det, og vi gjør det sammen. Og det det som Kamzy snakket om, stolthet, som skaper stolthet i de nye citizens som har kommet til Norge. Jeg skal ikke snakke mer. Det bare ting som vi har gjort. Det sånne utstillinger vi hadde utenfor i Oslo på Youngstorget og andre steder. Men jeg skal la Lina nå ta over. Takk, Anne. Og tusen takk for jeg synes det fint å høre deg presentere dette hver gang du gjør det. Og takk Osama først for at de får være her, og gratulerer med nytt nummer av Dar. Det veldig fint. Altså, det en glede for meg. Jeg fra Bergen og vokste opp med en palestinsk pappa. Og for meg så det veldig gøy å få muligheten til jeg kan snakke arabisk, men jeg ikke så flink å lese og skrive. Så da var det veldig fint for meg å kunne lese dette på norsk, og så på arabisk. Og så kan jeg liksom skjønne hva Zena egentlig skrev. Altså, sant? Veldig greit. Men nå skal vi snakke om The Citizen Academy, som finner ikke et veldig bra ord. Burde heller hatt det på norsk eller på arabisk, egentlig. Ikke på engelsk, hvis vi snakker om oversettelse her. Men vi skjønte jo etter hvert, jeg fikk bli med i Space etter hvert. Det var jo du og Zena og Murhaf som startet med det. Og så hvordan vi trengte møteplasser. Møteplasser for å snakke om Palestina, som mitt hva kan jeg si noe? Jeg har vokst opp med en sak som alltid en del av meg uansett, men som også har gitt meg mulighet til å skjønne andre kamper. Vi hadde chilenske venner når jeg vokste opp, som hadde flyktet fra etter kuppet der. 11. september betydde jo noe helt annet før. Og også gjennom Citizen Academy da, bli kjent med folk som nye i Norge, og som skal ha 2 kulturer med seg. Og det har jeg har vokst opp i Norge, så jeg kjent med denne kulturen her, og så har jeg også fått bli kjent med en palestinsk kultur. Og det hjelper meg jo å forstå ting fra flere kanter. Men med dette akademiet som vi startet, så inviterte vi unge folk fra hele Norge, men med arabiskspråklig bakgrunn. Altså det jo, du kan jo være kurder, eller altså den arabiske språklige verden stor. Det ikke en liten minoritet, sånn sett. Men da var ideen møtes, samle folk på tvers fra hele landet for å diskutere ulike tema, evner, sett med blikket til en som ekspert på arabisk journalistikk fra et arabisk universitet som snakker på arabisk. Og så en som kan snakke om
ytringsfrihet i Norge, fra et norsk perspektiv. Og nettopp det å vise hvordan, altså min oppfatning av noe jo farget av alt jeg har med meg og lært og erfart, og i møte med noen kulturer så blir det fremmed eller rart, eller jeg har ikke skjønt, har ikke knekt nøkkelkoden, men med å diskutere sammen i dette såkalte Citizen Academy, så hadde vi folk med ulik bakgrunn fra hele Norge, som sagt, med ulike erfaringer, og ved å snakke sammen så blir man også trygg nok til å si «Åja, jeg kan ta plass. Jeg kan være med i den offentlige debatten. Jeg kan lage den offentlige debatten.» Sant? Og det jo det dere gjør med å lage dette bladet. Litteraturhuset gir rom for å lage offentlig debatt. Så jeg glad for at dere snakker om rasisme, og så det viktig at vi også tar plass til å vise andre deler av hva det betyr å være flerkulturell. Altså Norge det, vi det. Vi kan lage våre egne presentasjoner av oss selv på så mange måter og så mange arenaer. Så vi har med oss Yasir, som har vært på Citizen Academy, og som har lært for eksempel meg om vi hadde forelesning om Grunnloven 1814, bilder av alle mennene som sitter der på Eidsvoll, sant? Og så det noen som spør, ja, hvor var damene da? Hva rettigheter hadde kvinnene på den tiden? Og så spør jeg, ja, og samene? Hva med de norske minoritetene da? Og for meg var det sånn, selvfølgelig var det ingen samer. Altså, det var jo kun menn som hadde eiendom som fikk lov å være der. Men vi lærer også om Norge i dag, og særlig når du kommer som ny til Norge, at det demokrati, likestilling, ikke diskriminering. Det mange fine verdier, og som virkelige, og som skjer. Og vi har rett til å ta plass. Men vi må også fylle den. Og velge selv hva den skal fylles med. Så det tenker jeg vi skal prøve å få Yasir til å si litt om også, eller at vi kan snakke litt sammen om det. Hva behov har vi for å lage plass? Det vanskelig å ta plass? Kan vi hjelpe hverandre, sånn at det lettere å gjøre det? Ja, jeg kan først si gratulerer med tidsskrift nummer 2. Dette her veldig bra på en måte tidsskrift som kommer sikkert til å være til nytte til mange arabisktalende her i Norge da. Det et bilde av deg også, tidsskrift. Så et bilde av meg her. Ja, bra. Jeg gleder meg. Mitt navn Yasir, opprinnelig fra Sudan, for de som vet hvor Sudan befinner seg igjen. Og snakker jeg om norddelen av Sudan, ikke sør, for vi har blitt på en måte 2 land siden 2011 da. Dessverre. 32 år, ja. Kom til Norge i 2013. Jeg bodde hele tiden i Trøndelag. Flyttet i høst i fjor på grunn av jobben. Så jeg ganske lite kjent her i Bergen. Da, si. Men jeg elsker Lein. Jeg har ikke noe å si. Jeg kommer jo fra Sudan og Afrika, så det naturlig at vi liker regn. Når det regner, så det fest. Alle går ut og fester. Ja. Litt bakgrunn om Citizen Academy, og hvordan på en måte jeg har på en måte fant ut da. Jeg husker det var en gang jeg satt på stoa, og så navigerte meg liksom på Instagram. Så fant jeg på en måte annonser der liksom det står om The Citizen Academy og liksom beskrivelse om hva slags folk de ute etter. Og så det var jo noe som opptok meg liksom, i forhold til det jeg interessert i. Og når jeg snakker om det, liksom, å ta del i det offentlige på en måte, ordskiftet her i Norge. Da. Så slengte en søknad, og så var det sikkert en prosess, og heldigvis så var jeg en av de som fikk på en måte være med på det første pilotrunden. Ja. Hvor mange dere i Citizen Academy? Det var 18? Jeg husker. Vi var 12. 12, ja. ja. Eller også vi var der. Så vi var til sammen 17 med korona, under koronaomstendigheter, så måtte vi slutte etter 3. gang, og 4. gang var det digitale. Ja. Så du snakker nettopp om det med liksom at mesahat,
som var Spaces den gangen, eller Space, så var jeg liksom ute etter å skape et på en måte rom for de som har på en måte nylig kommet til Norge. Da. Jeg liker ikke liksom, flyktninger eller asylsøkere. Jeg vil helst på en måte at man bruker kanskje nyborgere. Og det, liksom, det gir liksom følelse av mer tilhørighet og samhold og liksom fellesskap. Da. At du velkommen. Har du hørt ordet medborgerskap? Det høres fint ut. Jeg synes det fint. For når på en måte man har på en måte innvandret til Norge, så der man, for de fleste av de liksom, de ferdig innvandret. Da. Så det liksom en slutt og samtidig start på en måte en nytt fase i livet da, som de på en måte vil skape da. Og nettopp det liksom skaper et rom for oss som har på en måte kommet ny til Norge for å bli kjent, dele på en måte erfaring, kunnskap, for vi er veldig ulikt også. Det eneste på en måte likheten med oss er at liksom vi alle har innvandret til Norge, men med en gang vi liksom krysser grensen også inn i Norge, så der er vi så vidt forskjellige. Vi er veldig ulikt. Men er vi likt? Eller, fordi jeg har alltid tenkt på Citizen Academy som et sted hvor vi kommer til å finne ut hvor likt vi er også som arabere som har flyttet til Norge. Selv om vi er jo selvfølgelig veldig ulike, men det er ganske mye til felles i forhold til kontekst og strukturer som gjorde at vi har flyttet til å begynne med, og hvordan vi opplever en innflytting til et annet sted, til et sted som et samfunn som Norge. Veldig enig, og det er liksom misahat, det er jo liksom være med og hjelpe liksom å skape det rommet der, vi kan på en måte sitte sammen og bli kjent nettopp liksom, og liksom vise hvordan er virkeligheten i Jemen, eller i Syria, eller i Sudan, eller i, ja, hva måtte være der på en måte. Av folk som har nettopp opplevd, og så vet hvordan er virkeligheten der, i stedet for på en måte liksom det blir skapt av en annen eller mediekilde som på en måte ikke engang vet hvordan er virkelig liksom, situasjonen der da, nede i disse landene. Men du var også engasjert i AP? Ja, det var en annen. Men det var ikke i Bergen? Det var i Trøndelag. Bakgrunnen var jo liksom at jeg har hatt den følelse liksom, siden jeg kom til Norge, at jeg har en gjeld. Det er mine følelser, det er mine tanker, det skal ikke være. For når jeg diskuterer, så liksom føler jeg at liksom, andre blir provosert liksom, over liksom, den takknemlighetsfølelse som alle sitter med. Men ja, jeg tenkte at jeg har på en måte en gjeld som jeg på en måte betaler tilbake. Hvordan jeg kan betale tilbake, og det er liksom gi noe på en måte til samfunnet. Da. Så da begynte jeg å engasjere meg som frivillig for lokalsamfunnet. Og dere vet ikke engang at jeg har fått vel utrolig mye enn på en måte det her jeg gitt tilbake. Da. Ved nettopp liksom, å være frivillig der. Så du liksom utviklet ideen der at hvorfor ikke liksom, at du må delta litt i det liksom, politiske ordskiftet da. Og jeg følger jo litt med politikken, og så tar jeg jo NRK valgomat-greien hvert år da. Selv om jeg var ikke der liksom, i den fasen der jeg kan stemme på stortingsvalg da. For det krever jo at du må være norske statsborger og så videre. Hvor lang tid tar det å bli norsk statsborger nå, Yasir? Det tok litt over 8 år. Ja. Så du har vært medborger i 8 år før du fikk lov å bli statsborger? Ja. Så når jeg gleder meg til neste stortingsvalg, så det skal være stas. Så når jeg tar liksom NRK valgmakt-greien, så jeg liksom finner ut at det er mest enig med SV da. Men SV i en veldig lite kommune i Trøndelag, 2500 innbyggere, de har ikke noen representant, så du får ikke noe da. Så det var det nærmeste, så liksom fant jeg at det var Arbeiderpartiet. Så da får du på en måte gjennomslag for de på en måte ideene som du har da. Så ja,
Så det ble liksom AP. Og vi har faktisk fått til 2 av mine ideer som på en måte de har satt i realiteten da, i kommunen der da. Men du jobber også i utekontakt og her i Bergen kommune. Det en artikkel her i tidsskrift som handler om ny rapport i Bergen kommune blir lansert og blir laget av forsker Sindre Bangstad, som også skriver essay der. Men hvordan ser du på rasisme her i Bergen? Har du merket noe på jobben, spesielt med utekontakt, at dere har i kontakt med hendelser om det? Jeg har faktisk kikket så vidt på artikkelen, men jeg vet at vi vet jo det. Nå det ikke lenge siden jeg startet som feltarbeider her i Bergen, men jeg vet at liksom, rasisme er en av de tematikken vi har i fokus da, når vi er ute i bydelene, på skole og her i sentrum. Da. Jeg kan fortelle om en hendelse som jeg var ikke vitne til, og jeg var ikke på jobb den gangen. Det var faktisk forrige fredag her i byen. Så skulle jeg sende penger til Sudan på Western Union, eller Forex Bank heter det. Og så mens jeg står der for å gjøre prosessen, så kom det en familie. Utifra liksom, deres dialekt så kjente ut at det var fra Syria. Det var en mor, 2 døtter og en sønn. De brukte hijab og sånn. Så de var veldig liksom, frustrert og sint over at du står for å krysse fotgjengerfeltet, så kjørte forbi en bilster som spyttet på de. De var veldig frustrert og veldig sint, og så de ringte politiet og så prøvde på en måte å forklare situasjonen og sånn, men jeg tenkte ettertid liksom det skjer jo, det finnes jo på en måte en del hatytringer og fremmedfrykt og rasisme her i Norge. For ofte når jeg diskuterer nettopp rasisme med mine da, nye borgere, som ofte tror at rasisme ikke finnes i Norge. Men jeg tror de tar nettopp feil. Fordi det med rasisme er veldig på en måte, man må skjønne liksom nyansene i det norske språket for å fange de opp. Da. For ofte de blir pakket inn i språket liksom. Og det fant jeg faktisk veldig beskrevet i en bok som jeg har lest, og den er faktisk skrevet av andre generasjons innvandrere. Boka heter «Skal liksom passe ditt bety noe». Så da de på en måte forklarer at kanskje vi som første generasjon innvandrere kommer på en måte lett for å overse en del på en måte rasisme-signaler som blir just sendt ut, nettopp på grunn av nyansen i språket. Da. Men det finnes. Vi snakket egentlig i Clubhouse 2 dager siden om hvordan første generasjon og andre generasjon responderer til rasisme, for eksempel ord at du ikke er norsk. At for eksempel det lettere for oss, vi som første generasjon, for eksempel hvis noen sier til meg, jeg har norsk pass, så hvis noen sier til meg, samme du er ikke norsk, så jeg er ikke norsk. Jeg palestiner, syrer, som bor i Norge nå. Men det veldig vanskelig for eksempel for min sønn, eller mine barn, eller at noen sier til dem at dere ikke norske, selv om at de oppvokst her, for eksempel, i Norge. Det et problem som jeg merker hele tiden, at alle som snakker om det andre generasjonen. Det nettopp fordi de har liksom på en måte sterke kulturelle referanser enn oss på en måte første generasjon. Da. At de vet jo de ulike på en måte nyansene både i språk og som i kultur, og liksom hvordan de kan tolke det riktig eller feil, tenker jeg. Ja, det bra å misforstå folk. Veldig ofte.
Ja. Også en artikkelutgivelse som snakker mer om Citizen Academy ble skrevet av Zena Bali, som daglig leder. Artikkelen ble skrevet på norsk. Egentlig Zena Bali er den eneste som skrevet begge utgivelsene, den første og til andre. Den første artikkel i første utgivelse handler om hvordan syrere sørger på avstand, og hvordan syrere har hatt det i løpet av koronapandemi, og hvordan at vi ikke kunne hjelpe eller syrere der, våre familier som bor der i Syria. Det noe som for eksempel norske medier ikke lykkes med å snakke om. Jeg har vært også gjest, også jeg har vært deltaker i Citizen Academy en gang. Og jeg husker det var veldig god samtale hun heter Wujud fra Yemen. Hun snakket om hvordan Norges deltakelse i den krig i Yemen. Og med selvvåpen til arabiske emirat og Saudi-Arabia og sånn. Og jeg tror det veldig viktig for meg som araber å skjønne om alt det som skjer, at Norge for eksempel Norges deltakelse i sånn krig. Det jo en av de tingene som vi har på en måte gjennom The Citizen Academy, at liksom kjenne på nær hold da. Blant annet når du på en måte besøkte oss og snakket om ditt prosjekt med tidsskrift, også hun Jod fra Yemen, også hun som var fra Sudan da, Nil. Ja, nettopp liksom at liksom vi har jo blitt kjent med mye som vi ofte ikke på en måte vet hva virkeligheten i det da. At, Så det var palestinsk regissør som har laget film om Oslo-avtalen. Det noe jeg tror som vi må snakke om igjen. Vi bare snakker om, vi veldig glad at vi har gjort Oslo-avtalen, men vi vet ikke hva skjedde etter det. Så jeg tror det veldig viktig også å snakke om det, og så se kanskje på den film som dere har vist til dem i Citizen Academy. Fordi det som viktigst, synes jeg, spesielt med tanke til takknemlighet, som jeg har lyst til å snakke med deg om igjen, at man må være takknemlig. Nei, jeg er ikke provosert i det hele tatt, men jeg skal spesifisere noen ting. Fordi jeg tenker at vi må være takknemlige i livet, uansett hvem vi er. Det jo den beste måten å leve på, synes jeg. Men også at man kan få lov å også kritisere og åpne, og så tenke på at takknemligheten, fordi jeg hører det, hvis jeg skal snakke om rasisme, den eneste idé som jeg har hørt gang på gang at jeg skal egentlig være takknemlig og ikke kritisere Norge. For faen, jeg skal kritisere Norge. Og til å kunne gjøre det, man må kunne vite også hva har Norge bidratt i de landene jeg og han og i Yemen og i Palestina folk kommer fra, og hva har Norge gjort der. Fordi når jeg vet det, så har jeg også litt sånn I take up space. I'm entitled. Og entitled for a better life helst der, men siden det ikke der, så skal det være her. Og at når jeg her, endelig her, at den kritikken jeg stiller i offentlig rom, gjort som et bro til andre. Og det det som jeg har lyst til å snakke med deg om, til å gå tilbake til en takknemlighet som bidrar, som vil finne venner, rett og slett. Folk som man kan tenke sammen med, som ikke sannsynlig, de trenger ikke å være. Jeg husker første gang jeg kom til Norge, første år jeg var her, det var en venn som mente at jeg skal treffe alle libaneserne som var i Trondheim. Det var ikke sånn skal det være. Det ikke den vennskap. Det ikke en vennskap som basert på identitet, selv om identitet en veldig viktig del av hvordan vi treffer hverandre, og hva vi kan om hverandre. Så det alltid der, men det ikke der. Men til tross av at vi forskjellige, så finner vi alltid rom. Og det tenkte jeg når vi snakket sammen om frivillighet. Og du snakket om hvordan når du kom hit, dugnad var noe som var du var helt begeistret for dugnad som en politisk hendelse i samfunnet. Og så snakket du om noe som heter Nafir fra Sudan. Kan du snakke litt? Kan du fortelle? Har vi tid? Veldig kort, ja. Ok, for Nafir. Jeg har lyst til å høre om Nafir også. Ja. Siden det oversettelse, så tenkte jeg
Vi har jo på en måte samholdt åndfølelse i Sudan, og det med dugnad og sånn. Så vi kaller denne fyr. Og det har jeg på en måte inni meg, i blodet mitt. Så jeg vokste opp med at liksom, vi viser solidaritet når det er kriser. Så vi er ute og hjelper de som blir ramt og sånn. Men det som jeg på en måte overrasket meg, når jeg var frivillig og så deltok på det med TV-aksjonsrundene. De norske folka som står liksom ved døra og venter på oss, slik at de kan gi noe. Liksom, den givergleden som de har, så som på en måte skapte en annen på en måte følelse av det her fra Sudan. Ja, jeg kan ikke beskrive det, liksom. Ja, det går ikke å beskrive, for det som en gang du må bare kjenne på liksom, de som står utenfor der, og så fortelle at vi har ventet lenge på dere. Vi vil på en måte gjerne bidra. Så det er stort. Nefir. Ja. Tusen takk, Masahat, Lina, Rana, og tusen takk, Yasser. Du tok en time fra jobb for å være her med oss. Lina og Rana kom i dag fra Oslo. Det er ikke masse som skjer i Oslo nå, så kanskje det er litt mer hyggeligere her i Bergen. Tusen takk. Selv takk. Og så før vi går til diskusjon med siste gjest, قبل ما نروح لآخر نقاش مع آخر ضيف معنا وفا مصطفى, vi skal se på en liten film som ble sendt i går fra Gaza. De som sendt filmen We Are Not Numbers, som vi skal se hvem vi nå på, hvem de nå på filmen. Og så den som sendt filmen heter Raed Shakshak. Han fra Gaza og jobber outreach-koordinator i We Are Not Numbers. Han laget filmen i veldig short notice, og det tar 3 minutter før vi går til å høre fra وفا مصطفى. راح نتابع فيلم من غزة أنتجه رائد شكشك اللي هو الأوتريتش كورديناتور بمنظمة We Are Not Numbers. الفيلم مدته 3 دقائق قبل ما نروح للمحادثة الأخيرة مع ضيفتنا وفا مصطفى. Ladies and gentlemen, hi. This is Raid, the outreach coordinator for We Are Not Numbers. What is We Are Not Numbers? We Are Not Numbers is a project that amplifies Palestinian youth voices, not only here in Gaza, but also in the West Bank, in the occupied Palestine, and all around the world. How do we do that? We use storytelling and citizen journalism. We use the English language to produce short stories, poems, and videos. And of course, we participate in a lot of local and global projects with NGOs everywhere. Do you want to know? No! Do you want to learn more? Then watch this video. One of the most important life ladies and gentlemen, right here at One's office, we are not numbers! Today we're here. Life, hope, My home. my people, my escape, One is enlightenment. liberation, Aspiration. Base of freedom. the greatest adventure ever, family, Power. People I can vent to anytime I feel down. Cheerful. safety, Youth empowerment. whole life, One. liberation. Through the eyes of We Are Not Numbers, not only does the world see Gaza, but we in Gaza see the world. With We Are Not Numbers, we cracked the Israeli blockade, and through We Are Not Numbers, we will thrive. We will rise up from the siege and set our souls free.
food on the table, but most importantly, food for the brain. Therefore, we exist as We Are Not Numbers to allow the creations of many opportunities for young people. It's time for you to support our mission to reclaim our narrative and liberate our stories. Join our We Are Not Numbers angel donors, and we will be grateful forever. Raed også skrevet en artikkel I første utgivelse av der. Han snakket om hvordan Gaza har kjempet koronapandemi. Også han har skrevet om hva de mener I Gaza, om de av noen arabiske land har signert fredavtalen med Israel. Nå kommer vi til vår siste samtale. Det skal være på engelsk. Now we're going to switch to English. مسك الختام with Wafa Mustafa. I'm very happy because Wafa is my friend and it's been very long since I met her the last time. It was in Syria, I remember maybe 2012. It's very difficult to remember dates in Syria now. And Wafa, I met her before 2011, and as all Syrians, we get to know the revolutionist Wafa after 2011. I demonstrated with Wafa. I like to call myself brave, but Wafa, she demonstrated almost everywhere. She was a nightmare for intelligence forces in Mukhabarat in Damascus. Some places in the city center, it's very scary to even to take a step there. She was demonstrating almost everywhere. She was arrested, Wafa, in 2011, and she was luckily released after that. And Wafa's father is detained. Wafa likes to count not in years but in days, and it's 2,863 days since Wafa's father was detained, and she doesn't know anything about him since then. Wafa fights daily for Syrian detainees, and for me as Syrian, she represents hope for me as exiled Syrian in Europe. Welcome, Wafa. Thank you for being with us. Well, I'm speechless. Thank you for the introduction. I hope and I wish I really deserve every word you just said. It's really overwhelming. Thank you so much. It's my honor to be here, and I'm very honored actually that you invited me to be part of this launch, and actually for history to have the chance to say that I was part of the launch of DAL. And as you said, I mean, we know each other since 2008. So that was a long time ago. You were studying journalism at that time, but then you studied something else in Berlin. No. Yes, I was too. I was studying journalism in media in Damascus University. And I mean, I guess lucky me wasn't allowed to continue. Otherwise, I don't know what would have I became like. I don't know. I mean, I think it only like wishing to become. Yesterday, I actually wrote about this that I've always wanted to become a war journalist. It was like when I was 15, when I first told my dad that I will become a war journalist. Well, that was obviously before I could imagine that war would came to us, and but also because of the way I was raised. Well, I mean, let me start by saying that I mean, my dad gave me my name. And it is the name of a Palestinian news agency. So obviously that influenced my identity. And I grew up seeing my dad watching the news all the time. And as I always said, I went first to my first protest actually when I was 10. And that actually took traveling a few hours from my hometown, Masyaf, which is Western Syria, to the capital, Damascus, to actually protest in solidarity with Palestine and Iraq.
So obviously, I think it made total sense to say at one point that I wanted to become a war journalist. I was raised on solidarity, and I was raised following the news. I was very young. Like even when I didn't really understand what is war and what is a peace, what is freedom, I could feel it, I guess, as a child. And obviously, it influenced my identity. Yeah, I mean, I think it led. I would say that my dad and I hope he still have a huge influence on me, like all fathers, daughters. Obviously, this is nothing very special, but I always say that I sometimes people tell me that maybe I'm tending to idealize my dad. You know, because when someone is actually disappeared or someone is missing, we tend, I don't know, maybe to present this romantic image of them. But to be very honest, I recently realized that I took my dad for granted for many years, and I'm hugely realizing now how brave. I mean, I've always known that my dad is very brave and everything, but growing up in Syria, you think that details like, I don't know, like your father going to work for like 12 hours is something normal, you know? I mean, you didn't know till I fled Syria that it wasn't normal, and that my dad worked very hard. And with everything he's done for us, he still had time to actually be political, to try to practice politics. I mean, as much as the country allowed or didn't allow, because my dad was also imprisoned, detained before the revolution in 2006. So prison, unfortunately, prison exists, unfortunately, in our daily conversations in Syria. But it was actually in our house even before the revolution. But I think that was also one reason that when the revolution started in Syria, it wasn't a question for me to participate or not. I mean, when on the 10th anniversary of the revolution, I was always asked, like, can you recall the first time you went on a protest? And I said no, because I don't know how did I make this decision. It wasn't a decision, you know. I mean, I just remember myself among the crowd. I don't really remember, like, how did I even know about this protest? And that was like the biggest protest was on the 25th of March in front of the Umayyad Mosque. And I mean, yeah, I was like, for days I was trying like to draw the road and try to like to remember which bus did I take, like what music was I listening to, but nothing. I only remember being among the crowd and people like chanting freedom for like, it seemed to me for hours, and it was actually quite at least I think it lasted like maybe a couple of hours. But I think that that was also partially because of my dad and because of the way I was raised. And yeah, like many other Syrians, I mean, I'll say, I mean, I was arrested, as you said, in early September 2011. And I was actually, they set me up. It wasn't like they like attacked my place or anything. I was at a protest in Damascus, and that was the first protest after midnight. And I was very excited that was like there was a protest after midnight. So they set me up after the protest. Unfortunately, one of my friends was arrested for days, and he was like calling me on daily basis, but I didn't know. And he was trying for us, obviously, you know, like the way they do it, they arrest someone and then they force them to call others and say that let's meet. For some reason I said no, and I was very busy, and then at some point I said, okay, I'm here in Al Midan, so just come by. And unfortunately, yeah, it was not only my friend, it was a group of huge armed men
who arrested me and then also took me to my place to arrest my sister and my cousin. And Your back sister then, Sana. actually, my sister Sana, yes. My cousin and two other friends. And actually at that point, that all happened in Damascus. But at that point, my dad was also arrested in Hama. So my mom and my youngest sister, who was 11 back then, were just at home waiting for family members in different cities to be released. And luckily, obviously, we were released later, only for my dad to be arrested, to be forcibly disappeared on the 2nd of July 2013. I mean, this time is completely different because first time during the revolution, and maybe it's important to say that we knew what he was accused of, and that was actually aiding terrorists. And those terrorists turned out to be people who fled the city of Hama after the regime attacked Hama in Ramadan 2011. They fled to Masyaf, and my dad only, with many other people, provided them with food, medicine, like a humanitarian aid. And yeah, I mean, that was the accusation. So he was kept for like a month and then he was released. But the case this time is completely different because since the day he was disappeared, and as you said, that was like 2,863 days ago, we haven't heard from him and we haven't been told why or where. And I always say, I mean, now it's almost 8 years, and the only question we ask every day is just, is he alive or not? And unfortunately, I mean, this is not an isolated case because according to the Syrian network of human rights, at least 150,000 people are documented to be detained or forcibly disappeared at the hands of different parties in Syria, but mainly the majority is arrested or disappeared by the Syrian regime. So, I mean, I don't think that there is a bigger nightmare than a country where, I mean, I doubted that in Syria there is a single family who doesn't have someone who's detained or disappeared. I mean, by the regime, by ISIS, by al-Nusra, by Jaish al-Islam or other actors. Unfortunately, detention and enforced disappearance is used by all actors in the country as a weapon to terrorize civilians. And unfortunately, I mean, I cannot imagine any bigger tragedy than this, that millions of Syrians have to live years and years not knowing anything about their loved ones and deprived any information about their whereabouts. And even if you are out of Syria, you worry about your family in Syria if you say something against the regime as well. Yeah, of course. I mean, that was a big question for me. You know, I mean, it's not only this is not something you decide about and then you just go through it. I mean, I still every day before I do anything, I ask myself, like, what if what I'm doing is doing harm to my dad? So this is something you cannot decide on and then just do it because as we all know by now, I mean, we all know the horror inside detention centers, and we can all imagine what Assad regime can actually and is actually doing. So yeah, on daily basis, I ask myself, like, what if they tortured him because I went to the UN Security Council? What if they saw this post? What if they saw this video? I mean, unfortunately, I mean, this is I don't know if, I mean, I always say that what I'm trying to do is actually describing to the whole world what it means to have a loved one forcibly disappeared. And I'm not sure that I can ever do this, but this is a huge pain. And I always I say that I recently realized why the regime in any dictatorship actually, not only in Syria, I mean, we see it everywhere, why they use detention and enforced disappearance against civilians, because
when you detain someone, you don't only disappear them, you don't only silence them, but the attempt is actually to silence and terrorize communities, their loved ones, their families. And in Syria, for example, you are left with two options: either to try to forget about everything, about Syria, about the context, about what's going on, and about your loved one, because the pain is unbearable. I mean, knowing that I'm here safe somewhere in Europe, and my dad is there somewhere between life and death, is something, I mean, sometimes I ask myself, like, how am I surviving this? Sometimes I'm like, it's shocking. Like, I don't even know how did I survive the past 8 years. But you have either this option to try to forget, and I'm not sure if it works, but I know that some people try to, because they are very helpless, because obviously now for 10 years, there's nothing anyone can do. Or to actually maybe do what I'm doing, which is the other extreme, and that is to actually do nothing in your life but remembering. And this is not easier at all. Both ways are very difficult, but we are left with these two options. There's no other option. But to be honest, I mean, I would say that as long as my dad is disappeared, my life is based on this. I mean, there's nothing I can do. There's nothing I can think of. There's no future for me if I don't know the truth of my dad's fate. It wasn't planned to talk maybe about how great Syrian fathers are, but maybe it's a topic that we need to discuss maybe for hours and hours. Me personally, I can talk about it for hours, and I'm so happy that you discussed how great Syrian fathers are, because like a Syrian father is someone that goes and work maybe 12, 13 hours a day, and then the one that teach you about freedom, about love, about everything, because unfortunately it's not something that you learn at school. I think most of the Syrians share the same about a very a special relation they have with their parents, with their father especially. But you, Wafa, you are now in Berlin. I feel like it's match made in heaven, like you in demonstrations all the time. It's like activism in Berlin is daily basis, and it's something actually that activists struggle with, I feel, after we left Syria. So it's really difficult to find yourself in your new exile and to be active. How do you feel like? Do you feel like Berlin is like really helping you in the daily fight for Syria that you do? Yeah, I mean, I would say that it's a mixture of many factors, but I am definitely lucky to be in Berlin. I doubt that I would have survived if I was in another city, because as you said, I mean, I was in Turkey for 3 years, and I was working there. Obviously, I fled a week after my father's disappearance. I fled with my mom and my youngest sister, who was 13 back then, and we fled the country illegally to Turkey. So 3 women with nothing, like only our passports. And that was a very tough experience. I think even the practical aspect of having the breadwinner disappeared is something we need to discuss. I mean, we went to this new country, new language and everything, and we are actually traumatized. Like we just lost my dad like a week earlier, and still we had to flee. And one day I just found myself in Turkey, having to find a flat and having to work and having to support the family financially. And to be honest, I mean, I always say we didn't really have time to not to grieve. I don't like maybe to say to grieve, because it's just that we already know. Yeah. But we didn't even have time to think that the father we had for years has just disappeared in 1 second. Yeah. We had to work. We had just to support each other. I mean, obviously, I collapsed in Turkey. I was still working. I mean, I was working for 15, 16 hours. I had 3 jobs
so I can support my family financially. And I was having a severe depression. I mean, that was very. I would say that Turkey was the most difficult stage of my life. Before my dad's disappearance, I've lost one of my best friends in Assad's shelling in Damascus. So that was also very devastating. So yeah, I mean, having to go through this experience with this burden of losing people and of fleeing actually the country you decided to give up everything to fight for is very difficult. But in Turkey, because of the situation of Syrians, there's no actually place for activism or anything. And I was very overwhelmed with just trying to find jobs and everything to support my family. But when I came to Berlin, it was, I guess, more convenient for me to start thinking of how can I advocate and how can I campaign for my father's release and for Syrians disappeared. But to be honest, Berlin is the perfect city for any Syrian because, first of all, Berlin is very political, and this is something I really appreciate. Berlin is very political, not only in the sense that that there are protests on daily basis and everything, but also because Berlin reminds you every day that injustice exists, not only in your country, but everywhere. I mean, I go on the streets and then I see police attacking people. And I see people protesting for human rights, for LGBTQ rights, for Egypt, for Palestine, anti-fascism. I mean, it's just, I think there is no way for anyone to come to Berlin and say that I will be apolitical. No chance. Berlin slaps you every day with injustice to remind you that this is happening. Even if you fled Syria and you felt helpless and you decided that there's nothing I can do. Berlin says that it is still happening here and it is injustice. What are you going to do about it? So this is the image I see here. And this is why I see that Berlin is very motivating. And I actually, whenever I find a protest or whatever, I just go because obviously also because we've, after fled Syria, it's this physical experience of protesting is something that I cannot describe. I mean, this is something you have, I mean, obviously protests in Syria were completely different, but still, I mean, I assume we saw that footage from May Day where the police attacked people and actually is very violent. So violence exists in Berlin, injustice exists. You find people on daily basis fighting for solidarity, fighting for certain political issues. So you cannot just ignore it. And this is why, I mean, till I go back to Syria one day, I'll definitely not leave Berlin, hopefully, if I have the choice, because I also, like many other Syrian refugees, I have a document problem. But as long as I can stay here, I'll definitely stay. Berlin gives you many options, and Syrians are very active in Berlin. So I think that, and I wish that all Syrians can come to Berlin, or that all other cities can become like Berlin, at least in this sense. I visit Berlin very often. My mother lives there, and also she loves Berlin so much. And she tells me like, yeah, I like the city so. And talking about demonstrations, I remember that on the 10th anniversary of the Syrian Revolution, we tried to have a demonstration here. So I applied for confirmation or a permission for demonstration. And when I got this permission, I was very surprised, like a permission for a demonstration. For someone who is Syrian, I was very overwhelmed. Like, I got a Norwegian passport. When I hold the passport in my hands, I wasn't as overwhelmed as when I had this permission for demonstration, that I can actually demonstrate and go. And my problem there was it was raining. I was like,
I'm very spoiled right now, you know. That I'm complaining about the rain. I'm not complaining about any intelligence forces or anything. It was also like at the same time we arranged it in Oslo, and also it was in Berlin. It was very beautiful, like when the 10 plaques that talked about Syria and what happened there. We tried to talk about Syria and what happened in this tragedy for 10 years. Wafa, like the new numbers, the new edition of DAR, the new number of DAR discussed racism, and it is something that you mentioned right now also with the police. And now we are witnessing so much this new rhetoric in Europe, how you also fighting against this, shouting, Syria is not safe, Syria is not safe. In Germany, they stopped this banned deportation of Syrian refugees. So Syrian refugees are not longer safe from the deportation to their home country, which is safe in the opinion of some politicians. How do you see this narrative, the new narrative that Syria is safe, the normalization with the Syrian regime that started in Germany, and now we saw it, unfortunately, in Denmark, and it's in another level in Denmark? So how do you see that? How do you see that in Germany, if you... Well, I mean, to be honest, I think that unfortunately the narrative that Europe has been shaping, or at least contributing in shaping for years, should definitely lead to this point, because in Berlin 2 years ago we had posters saying that ISIS has been defeated, you should go back to Syria and rebuild your country. So, I mean, if the narrative is that what's going on in Syria is a war on terrorism, it's unfortunately a normal result that now we say that, okay, so Syria is definitely safe for everyone to go back. But I think that, how would I say that, like, obviously, at some point the narrative on Syria has shifted in the media, and that was I believe that was like after 2012. At the beginning, we saw in the media talks about calls for freedom and everything, and then at some point it shifted to into two things. First stage was actually war on terrorism, and it is still the case. But then we added another layer in 2015 when we started talking about refugee crisis. And this is, I believe that, I mean, one thing that I always try to talk about is the danger of depoliticizing refugees. When we talk about refugees as these victims who just fell from the sky, and we start talking about them only when they fled to Turkey or Greece, and we don't actually discuss and we don't actually address the reasons that that forced them to flee. Because obviously, I mean, this is another issue, but obviously Europe has been contributing to this narrative that let's talk about a humanitarian issue. Let's talk about refugees in Greece. I mean, this is very important, but it's dangerous if we only talk about them without actually dealing with the reasons. So even if we actually support refugees in Greece, or if we bring them to Europe, more will still come, because obviously the reason is still there. And it's proven now that the reason is not only ISIS. I mean, obviously ISIS exists in Syria and it is part of the problem. But even before ISIS existed, Assad regime was there. And detention and violence and oppression is not new to Syria. It did not start after 2011. It has always been there in the history of Syria. And unfortunately, I'm definitely scared that this narrative today about deportation is actually a big, like just a step to actually re-normalize Assad regime. Because today, like in Germany and also in Denmark, there are no diplomatic relations. And then in Germany, there has been talks that, okay, so what is the solution? Maybe we should do it through another, like a third country.
And obviously, I mean, people haven't been deported yet, but it's very dangerous because the minute the door for deportation is open, it will take maybe a year or two, but eventually it will happen. And it's not only, I mean, you know, in Germany, the ban was lifted, and they said that it will only affect criminals. But we know that from other experiences that it will not stop there, and that everyone is a fair game at some point. I mean, in years it will be because you did not integrate, or maybe you didn't work or whatever. So I mean, I think that this is very dangerous. We see it in Denmark, and it's even worse. But unfortunately, I think that the narrative is a huge part of the problem, and I think that this is the easiest thing that we can all do. Like, everyone can participate and contribute to the narrative. And when I'm always asked, like, what can we do, I say that the simplest thing we can do is actually contributing to shaping a counter narrative to that of the regime in Russia that suggests that what's going on in Syria is actually a war on terrorism, and that what started in Syria 10 years ago was a civil war, which is obviously not true, because obviously we have a war today. We have a war against civilians, and we have a war between foreign policies playing their struggles in Syria. But what started in Syria 10 years ago was actually a peaceful revolution and a peaceful uprising where people have had and still have rightful demands. And we should all, I guess, we should all contribute to this by at least first seeking trusted information and distributing them. Like, the easiest we can all do is actually spreading the word that this is what's, and it's not an easy task, but at least I think that this is something we can all do. I'm sorry, I talked too much and we're over. You know, I was looking at the watch, and I was surprised that we passed the time already. Wafa, it was... Well, I'm not. I talk too much, as you can see, so thank you. It was so interesting to talk to you. We call Bergen Little Berlin, so maybe you can visit here and see the Little Berlin one day. Okay. There is no much sun. I know that you love the sun so much, so we don't have a lot of sun, so be prepared. Thank you so much, Wafa. Thank you so much. Have a nice evening. Thank you. Okay. Tilbake til norsk. Det var slutten av Lansering. Tusen takk for dere som tok risiko å være med fysisk. Og tusen takk for alle som var med oss digitalt. Hvis dere har lyst til å kjøpe der, jeg er helt sikkert at dere har lyst til det, så det andre rom på andre siden av gangen. Tusen takk. Shukran lilkom jami'an.